Jeg sa, jeg heter Johan Utby, og jeg kommer fra Arbeidstilsynet. Jeg er bygutt, født i Kristiansund og vokst opp her. Kjenner en del av dere, både fra skole og fra, ja, ellers rundt i byen da. Og en del tidligere kollegaer av meg fra politiet her, ser jeg, så det er jo hyggelig. Jeg jobbet i politiet i 17 år før jeg tok skrittet ut av et ganske fastlagt yrke og startet med egen bedrift og drev den i 6 år. Etter at jeg fant ut at jeg holdt på å jobbe mer, så fant jeg at jeg må finne på noe annet. Og da skjedde det noe rart. Da kom det en kar fra Arbeidstilsynet på tilsyn til meg, ut på den virksomheten som jeg hadde. Og jeg forberedte meg godt, og jeg gjorde klart alt jeg ikke hadde drukket og gjort tidligere, og jobbet skikkelig og skulle ha ta på plass til han kom. Jeg fikk jo tilsyn fra en offentlig myndighet, og det synes jeg var, det var litt, det ketta litt bak på røggen. Jeg var ikke vant til å bli skjelt i kortene på den måten. Og så kom det en trivelig kar der, og han satt seg ned, og han fikk en kopp kaffe, og begynte å spørre om det han hadde med seg. Han hadde jo varslet på forhånd at han skulle komme på tilsyn, så han varslet litt om hva innholdet i tilsynet skulle være, sånn at jeg var litt forberedt på. Han skulle ikke liksom, det var ikke lagret mitt, og det at jeg manglet noe på reolene mine, det skulle være noen krokfester og noe greier, det var ikke det han skulle borti, så det var jeg nemlig trygg på at det oppdaget han ikke. Men så skulle han da gjennom en del av papirene mine og papirbunkene mine, og det var litt sånn, har jeg gjort godt nok arbeid her nå? Litt ærekjære også, vet du. Og så satt han seg ned med kaffekoppen, og så gikk vi gjennom papirene, og fyren var hyggelig, han. Og det gikk jo helt smertefritt, og han takket for seg etter en times tid, og fôr av gårde. Og kona mi jobbet sammen med meg på samme arbeidsplassen, og hun var også til stede under det tilsynet. Så kikket jeg bort på seg. Ta! Han der har en fin jobb, sier jeg. Og så, kom henne nå. Ja, her kommer han. Så drikker han kaffen hos, og så kikker han på papirene, så jeg jobber ukasvis med å få ferdig på en times tid. Så går han hjem på kontoret sitt, så skriver han en rapport, og så går han hjem like utvilt til kjæringa. Damn, sånn jobb skulle jeg hatt. Ja, men du forsøkte en jobb i arbeidstilsynet, sa kjæringa. Og så sier jeg, vet du, deprimert og rett før jul her, vet du. Og vi drev jo en ganske stor butikk, og det var mye å gjøre. Jeg så for meg skulle jobbe til 11 den kvelden, og hver eneste kveld gjør hele jula gjennom. Når alle andre folk skulle ha juleferie, da skulle jeg stå riggklart til fyrverkeri, og jeg var liksom bare, nei, den tiden her. Det var bare arbeid. Og så sier jeg, ja, men det kan jo skje at du blir ledig i stilling i arbeidslinjen. Nå, særlig, sier jeg. Så begynte vi med juleforberedelsene. Så gikk det 14 år. Så kommer hun med aviser til meg, så hyver hun på bordet. Så, se her. Arbeidslinjen i Kristiansund. Utlyst stilling i arbeidstilsynet i Kristiansund, teknisk ulykke og så videre, bakgrunn. Og jeg som kom som etterforsker fra politiet, var liksom, CV-en min var jo skrevet til den stillingen. Så da var det bare å søke det, og her står jeg. Sånn havner jeg i arbeidstilsynet. Og ja, det er litt sånn. Vi drikker litt kaffe til folk, og så synser vi. Men det er en viktig oppgave likevel. Men da vet jeg hvordan jeg begynte i arbeidstilsynet. Greit, skal vi se om vi får noen teknikken til å funke da. Det vi skal snakke litt om i dag, det er jo arbeidstilsynet sine roller og oppgaver. Skal ta litt historisk perspektiv og sånne ting også. Og det blir litt på sånn etterforskningsvis en del av det her også. Og det går også da spesielt opp mot samarbeid med politiet. Sånn som de aller fleste tilsynsetatene som er rundt omkring, det er jo en rekke av dem. De er avhengige i siste ledd av samarbeidet med politiet. For det er politiet som etterforsker, og på en måte gjennom påtalemyndigheten iretteføre straffesaker. Sånn at det vi på en måte ender opp med og synes at må videre i rettssystemet, det må vi ha hjelp av politiet for å få iretteført. Sånn er bare samfunnet oss oppbygd. Historisk utgangspunkt, målsetting med tilsynsarbeidet som vi driver. Og så skal vi se litt på det her med de forskjellige målene. Altså vi skiller mellom forvaltningssak, straffesak. Vi driver forvaltning, politiet driver med straffesak. Samarbeid med politiet og hva slags grunnlag vi har for det, det er masse juridiske lovhjemler som ligger i bunnen her. Det blir litt jussig til her i dag nå, så vi får bære over med. Men hvis de står fast eller at de synes at det blir for vanskelig, spør. Altså vi kjører et dialog underveis nå, vi er ikke flere. Bare opp med handen og spør, så tar vi det der og da. Så skal vi se litt på det her med åstedsbefaringer som vi gjør, også sammen med politiet. Litt forskjellig fokus, men vi skal komme inn på det, og hva slags rolle vi har, og hva slags rolle politiet har i den sammenhengen. Også litt i forhold til det med etterforskning, som politiet gjør, men det er sett fra vårt ståsted som arbeidstilsyn. For det er litt annen vinkel. Og hvis vi rekker, så skal vi komme litt innom det med anmeldelser og sånne ting, som skjer utenom ulykker og sånne ting. Men som sagt, bare spør underveis. Arbeidstilsyn og reguleringsbehov. Historisk sett så hadde vi ikke noe arbeidsmiljølov.
I de riktig gamle tider så var det fritt frem. Da var det slik at den såkalte styringsretten til arbeidsgiver, den var 100%. Var du ledd inn som arbeidstaker en plass, så bestemte sjefen din absolutt alt. Og det var alt fra om du fikk i hele tatt lov å gå på do, eller spise noe mat, eller hvor lang arbeidsdagen skulle være, eller om du i hele tatt fikk lov å gå hjem fra arbeidet han mente var, eller når du mente var over for den dagen. Så arbeidsgiverne og industriherrene den gangen, de bestemte absolutt alt. Du hadde ingen rettigheter. Så i Storbritannia, i rundt 1802, så kom det også et for helse- og moralloven. Og litt av bakgrunnen for at det dukket opp, det var det at de hadde veldig, veldig mye ulykker og ulykkeshendelser i industrien sin. Etter hvert som vi ble et mer teknologisk samfunn, så ble ting mer avansert og ble mer og mer ulykker. Og man drev jo da blant annet i England med barnearbeid. Og barnearbeid den gangen var ikke regulert, det var ikke noen nedre aldersgrense for når tid du kunne begynne å jobbe. Var du student til å gjøre noe, så skulle du jobbe. Sånn som du ser i det bildet øverst til høyre her, så er to guttene som jobber i fabrikken der. Der har de på å spinne tau eller tråd. Da. Og i de fabrikkene der så var det guttunger som sprang rundt i 8-årsalderen og gjorde vedlikeholdsarbeidet. Så de hadde ansvaret for å smøre opp maskinerne og passe på og sånne ting. Og det var ikke noe snakk om at man skulle stoppe maskiner for at man skulle drive vedlikehold, sånn som i dag, at man liksom skal trekke ut pluggen før man tar inn og gjør noe vedlikehold. Nei, den gangen så gikk det for full fart. Og det var ikke noe regelverk som regulerte og hvordan maskinerne skulle være utformet med vern og sikring og nødstopp og alt mulig rart, sånn som det er i dag. Nei, det var fritt frem, og det skulle bare funke. Sånn at den helse- og moralloven den kom jo litt ut ifra at det var ikke noe tak i det her. Og jeg kan gi eksempler med den maskinen øverst her. Det var en ganske, ikke helt uvanlig hendelse at de her småguttene som drev og gjorde vedlikehold, de kom bort i en reima som er på enden av maskinen. Den reima som går her. Og det der var et problem da, for da ble de revet med i denne her. Da tenkte jeg en 8 år gammel guttunge som sitter fast i denne reima her. Han blir kastet og slengt rett i taket. Og da fikk de store skader når de ble slengt i taket, og selvfølgelig av maskinen. Så da måtte de regulere det. Så da fant de ut at de måtte ha større takhøyde, så de ikke traff taket. Altså, det sier litt om utgangspunktet. Det er så fjernt fra det vi tenker i dag. Men da ble det krav om at det måtte være større takhøyde, sånn at de kommer smal i taket når de får av gårde. Så vi er liksom kommet i en helt annen verden i dag, i forhold til hva utgangspunktet var. Og i Norge også, så hadde vi denne utviklingen her. Den kom litt senere. Men det som skjer da, det er at det kommer noen sånne sunnhetsforskrifter rundt 1860. Det går litt på det som Mattilsynet snakket om, at man skulle prøve å verne mot at det ble for mye smitte og sånne ting da. Det var litt det det gikk på. Og så kom på 1890-tallet fabrikktilsynsloven, da begynte vi å snakke litt om maskiner og sånne ting. Men foreløpig så er ingen sånn vern i det her. Og likadan de her lovene i forhold til barn og sånn. Altså, vi snakker om helt opp på 1890-tallet her, så var ikke enda regulert hvor gammel du kunne være. Altså, barnearbeid var fullt ut tillatt, fulle dager. Sånn at i Norge da, så var det et opprør, kan du si, rundt 1900-tallet da, som medførte at vi fikk noen endringer i Norge. Og det var svovelindustrien. Jeg vet ikke om du har hørt om den historien med svovelarbeiderne. Vi hadde en ganske stor svovelindustri i Norge på den tiden der. Og da var det sånn at det her svovelgrann, den kjemikaliebiten, den gjorde at de fikk veldig mye sånne misdannelser og vansiringer av dem som jobbet med. Så de fikk veldig merkelige ansiktsformer, og de fikk en, det så rett og slett fælt ut, for å si det sånn. Og da var det opprør, og hvis man leser noen av de her gamle skrivene, som de skrev av en Henrik Wergeland og så her karen her, så har de skrevet litt om det her med så her svovelarbeiderne sitt opprør da. Og det finnes mange sånne bilder som har vært brukt i den sammenheng, hvor du ser dem, at de står og liksom viser seg frem, da, for folk har jo ikke sett dem. Så det blir tatt bilder, det blir liksom distribuert. Og da begynner det å løsne litt i Norge da, med at man snakker om at man må være 8 år, 10 år før man kan jobbe og så videre, og at man skal ha litt pauser og litt sånn. Da begynner man å komme i gang med noe. Men så kort tilbake egentlig er at vi hadde ingenting. Så går det jo fremover. Norge ble etter hvert noen av de første i verden som fikk et arbeidstilsyn. Den første kvinnelige inspektøren, og da var det sånn industrivern eller sånn industritilsyn de drev. Hun het for Betsy Kielland,
Og hun har vi fått oppkalt saksbehandlingssystemet vårt etter, så vi jobber i Betsy, vi som jobber i Arbeidstilsynet nå, når vi saksbehandler. Og det var veldig tidlig, og Norge var faktisk rett etter krigen et av de første landene i verden som tok innover seg disse FN-resolusjonene på det her med arbeidervern og sånne ting. Så vi var tidlig ut. Og så kom faktisk så langt frem som til 1977 før vi fikk den første arbeidsmiljøloven i en sånn alla form som vi har i dag. Så det er ikke så veldig lenge, det er bare et steinkast, synes jeg, til 77, men nå er jeg født i 68, så kan jeg hende til derfor. Og så i 2006 så kommer den arbeidsmiljøloven som vi har i dag da. Og det er liksom hovedbudskapet i arbeidsmiljøloven, full trygghet mot fysiske og psykiske skadevirkninger. Og det går da på at vi har nedfelt det her som en sånn formål i loven hos oss da. Dagens arbeidsmiljølov. Bygd opp litt sånn som en del andre lover. Hvis du kjenner veitrafikkloven, så har den også en sånn formålsparagraf tidlig i seg. Hensynsfullt og varsom, paragraf 3, ikke sant? Kjenner jeg til den? Ja. Arbeidsmiljøloven er bygd opp på samme måte, at den har et formål. Og det er jo da det her med at sikre arbeidsmiljøet skal være helsefremmende og meningsfylt arbeidssituasjon, som gir full trygghet mot fysiske og psykiske skadevirkninger. Det er liksom formålet med arbeidsmiljøloven. Og klart, da har du favnet ganske vidt, altså. Når du starter der. Så går det videre på arbeidsmiljøet, at det skal være fullt forsvarlig, og det skal være utifra en enkeltvis og samlet vurdering av faktorer som kan innvirke på arbeidstakernes fysiske og psykiske helse og velferd. Så vi er liksom virkelig brei i de innledningene her i arbeidsmiljøloven. Så kommer det utifra arbeidsmiljøloven mange forskrifter. Tidligere så hadde vi en sånn 3-4-45 forskrifter, og i 2013 så ble dette her første 2013 omgjort og kom med nye 6-7 forskrifter som favner alt det her. Men det skal vi komme mer tilbake til etterpå, for det har gjort noe med hvordan vi kikker på ting ute i virksomheten. For tidligere så var forskriften veldig sånn detaljorientert. Altså skulle du jobbe i høyden, så kunne du gå inn i forskriften og arbeide i høyden, og så kunne du se på stige, og så sto det hva slags type stige du skulle bruke, hvilke vinkelgrader det skulle være på den, hva slags understell det skulle være på den, hvor høyt den skulle stikke over kanten, og så videre. Det var helt sånn teknisk beskrevet. I dag så er det ikke sånn. I arbeid i høyden sitt kapittel i forskriften i dag, så står det at man skal ha risikovurdert og kartlagt, og utifra det funnet en trygg og hensynsfull måte å gjøre det på. Så flytta ansvaret fra lovgiver og beskrive hvordan det her skal gjøres, til at det er arbeidsgiver som har ansvaret for at arbeidssituasjonen er trygt. Det er utgangspunktet i dag, så det er liksom det som skjer. Ja, vi har ca. 30 000 meldte arbeidsskader per år i Norge, sånn at det er et samfunnsproblem som vi virkelig må jobbe med. Og vi har vel en 40-50 dødsulykker i året, tror jeg. Hvordan er Arbeidstilsynet organisert? Jo, vi er organisert i regioner. Det er 7 regioner i Norge, hvorav et direktorat for Arbeidstilsynet som styrer regionene. Jeg jobber i en region som heter for Midt-Norge, og Midt-Norge det består av 3 tilsynskontor. Et i Ålesund, et i Kristiansund og et i Trondheim. De er likestilt. Så har vi en regionsdirektør som også holder til i Trondheim, men som sitter på regionskontoret. I et annet bygg i Trondheim så er direktoratet. Og da er direktoratet for Arbeidstilsynet. Direktoratet er oppbygd på en annen måte. Det ser det i en stjerne på siden her. Det er direktøren for Arbeidstilsynet, og Ingrid Finnbo Svensen, er noen som har sett opp på TV noen gang. Hun har en lederstil som tilsier at alle som jobber i Arbeidstilsynet, de kaller henne for Ingrid. Så kan jeg tenke litt på hvorfor hun kanskje har gjort det. Der har de flere avdelinger. Kommunikasjonsavdeling, organisasjonsavdeling, jobber med organisasjon, samordning og styring, lovverk og regelverk, og dokumentasjon og analyse. Og de 2 siste der er jo det kanskje som er mest interessant i den sammenhengen her nå, for de jobber med å endre regelverket vårt. Sånn at Arbeidstilsynet har ansvar for å oppdatere forskrifter og tilpasse og endre forskrifter. Og mye av det arbeidet som gjøres er faktisk å tilpasse EØS-regelverk til oss.
eller omvendt. Altså at vi må tilpasse og følge opp det som vi er forpliktet gjennom EØS-avtalen. Ja, i distriktet her da, så jobber vi som sagt i tre tilsynskontor. Vi er fem stykker på tilsynskontoret i Kristiansund. Vi er 17 stykker i Ålesund, og vi er en haug i Trondheim. Jeg aner ikke hvor mange vi er egentlig, men en 25 stykker eller noe sånt. Ja. Direktoratet er på Statens hus, mens i Kongens gate 60, der ligger tilsynskontoret. Ja. Ja, ja, da har du sett. Ja. Så det er riktig. Men vi er ofte på Statens hus på kurs og konferanser og sånne ting, da, så da ser du en del av troppene dit. Som sagt her da, så det er inndelt med tre tilsynskontor. De enkelte inspektørene som driver tilsyn ute i virksomheten, da, de har forskjellige fagbakgrunner. Og utifra det så blir du da på en måte tildelt de forskjellige oppgavene dine utifra virksomhetsplanet. Og det betyr at selv om jeg er i Kristiansund, så hender det av og til at jeg må opp i Nord-Trøndelag hvis det er noe spesielt som favner mitt fagområde. Og fagområdene er sånn i hovedtrekk, så går det på at man enten jobber med teknisk sikkerhet og ulykke, sånn som jeg gjør, eller så jobber man kanskje med ergonomi, eller så jobber man med psykosociale arbeidsforhold, eller så jobber man som kjemiker. Og da er det inneklima og kjemi og biologi og sånne ting. Så vi er borte i alle de tingene her. Og fagansvaret til Arbeidstilsynet, det er så vidt, for det favner absolutt alt som foregår av arbeid i Norge, som er landbasert. Det unntakene er flyplassene, der er det Luftfartsverket som innehar ansvaret. Og så er det på sjøen, der er det Sjøfartsdirektoratet. Og så er det alt som er tilknyttet av petroleumsvirksomheten, det er da Petil, eller Petroleumstilsynet. Men Petil og Arbeidstilsynet, det er i praksis det samme. Vi har akkurat samme mandatene og sånne ting. Og at de jobber med oljeinstallasjonene, de har noen landinstallasjoner som faller under deres myndighetsområde, sånn som Kjellbergodden og sånne ting, men resten er Arbeidstilsynet. Ja. Snakker seg helt tørr, vet du. Må ha litt kaffe. Fikk du ikke kaffe? Ja, ja. Arbeidstilsynet, vi har et slagord som heter «På jobb for et godt arbeidsliv». Og det er faktisk ganske viktig, det slagordet, for det er hele målsettingen med Arbeidstilsynet favnet i en kort og lettfattelig setning. Vi skal sørge for at arbeidstakerne har lovlige arbeidsbetingelser, og at arbeidsrelaterte helseplager, sykdom og skader og ulykker skal reduseres. Og en del av det vi gjør da, er jo tilsynsvirksomhet. Men vi, i tilsynsvirksomheten vår, så er det ikke bare at vi er ut og kontrollerer og gir pålegg, men vi gir også veldig mye veiledning. En viktig del av oppgaven oss er å gi veiledning i ulike tema og emner som de enkelte bedriftene har behov for. Og så har vi jo mer det som er rettet nå mot arbeidsmiljøkriminalitet og sosial dumping, som kommer bare sterkere og sterkere inn. Der er det sagt i styringsdokumentene for Arbeidstilsynet i tidshorisonten 2016, frem til 2016-17, at vi må forvente en økning på ca. 30% hvert år på den biten med sosial dumping. Og det har jo noe med at arbeidsmarkedet har endret seg. Vi har fått en sånn Schengen-samarbeid, åpne grenser, åpent arbeidsmarked. Folk reiser fritt fremover grensene og kan jobbe fritt innen Schengen-området. Vet alle hva Schengen er for noe, sånn at så det ikke er, ja. Jeg husker når jeg jobbet i politiet, så fikk vi, var du på sånn kurs, eller? Sånn Schengen-kurs. Tidlig. Jeg var på det. Vi lærte oss å kontrollere pass og styre og stel. Men det var liksom en veldig sånn omveltning da. Og jeg tror mange har sett at det har vært en utvikling som har vært utfordrende, det at man åpner opp grensene på den måten man har gjort da. Både for kriminalitet, men også arbeidsmiljøkriminalitet og sosial dumping. Og vi ser det jo støtt og stadig ut på bygge- og anleggsplasser og sånne ting, at det er vårt et helt annet miljø. Det er veldig mye utenlandske arbeidstakere. Man pleier ofte å fleipe med det at har de vært på restauranten sist, det har blitt servert av en nordmann. Det er veldig sjelden faktisk. Det er som regel svensker har jeg funnet ut, som serverer på norske restauranter. Kanskje ikke typisk i Kristiansund, men går du i andre litt større byer, veldig sjelden at det er norske servitører. En tankekors oppi det. Men det har noe med globaliseringen og den utviklingen som er i samfunnet vårt,
og som i for så vidt i den hele den vestlige verden. Så det det her med at virksomhetene skal arbeide systematisk og foreta en fullt ivareta et fullt forsvarlig arbeidsmiljø, og det jo det som vi snakket om i sted også, med det med kartlegging, risikovurdering, som vi kommer til å terpe mye på når vi rundt på tilsyn. Det blir bare mer og mer den biten vi går innom. Og nå har vel de hatt risikoanalyse og risikovurdering som emne her tidligere. Har de gjennomgått det? Jeg synes jeg så noen notater om noe HACCP og HACCP og sånne ting tidligere. Ja. Så vi som jobber i arbeidslivet jobber veldig mye med det. Og vi er faktisk så heldige at arbeidsgiveren oss sender oss velvillig på studiet på Universitetet i Stavanger. Så jeg tok fag på risikovurdering på masternivå på Universitetet i Stavanger i vår nå. Og det er sånn som arbeidsgiveren dekker fullt ut, så det er veldig gunstig for oss da. Men igjen, en dyd av nødvendighet. Skal du ut og se på hva slags risikoanalyser de enkelte virksomhetene har gjort, så må du kunne litt om det. Du blir fort avkledd hvis du ikke har noe peiling, altså. For det er mange dyktige bedrifter rundt omkring. Så det kommer fort frem. Så det her med å sikre inkludering og tilrettelegging for arbeidstakere som står i fare for å bli utstøtt fra arbeidslivet. Vi har jo da den helsefremmende tanken i arbeidsmiljølovgivningen av oss, og det skal jo da synliggjøres igjen. Tidligere så var det NAV som hadde ansvaret for den siste biten der, men nå er det flyttet over mer og mer på arbeidstilsynet, håndhevingsbiten av det, mens oppfølgingsbiten er fortsatt NAV som har det her med oppfølging av sykemeldte og så videre, med dialogmøter og sånn. Kjenner dere til de ordningene her? Ja. Det var nemlig sanksjonsmuligheter hos NAV på det tidligere, men nå har de ikke det lenger. Nå er det arbeidstilsynet som har fått den biten. Ja. Som jeg sa i sted, det vi ofte påpeker, virksomheten må kartlegge for å lege en virksomhet. Og det er da med tanke på risiko for sykdom og skade, og så skal de da ut ifra de her kartleggende risikovurderingene gjennomføre tiltak og planer som er egnet for å unngå skade og ulykker. Og sammen med det så kommer da det kravet om tilstrekkelig opplæring til at man skal kunne utføre jobben på en trygg og sikker måte. Og det vi ofte kommer borti her, det er todelt. Det ene går på sertifisert sikkerhetsopplæring, og det andre går på dokumentert sikkerhetsopplæring. Og det her er noe som vi ser er litt utfordrende for folk å skille sånn, hva er det ene og hva er det andre. I prinsippet så er sertifisert sikkerhetsopplæring det er noe som må gjennom noe du må på opplæring gjennom en sertifisert opplæringsorgan. Altså da må du ta et trøkkførerbevis eller et kranførerbevis eller en sånn greie som det. Da er du på sertifisert sikkerhetsopplæring. Det andre, det er dokumentert sikkerhetsopplæring. Og det er noe nytt, eller det er ikke nytt, men det er en konsekvens av den nye lovgivningen, nemlig at arbeidsgiveren er ansvarlig for å gi deg den opplæringen som er nødvendig for at du skal kunne utføre jobben på en trygg og forsvarlig måte. Og da er det liksom vanskelig for enkelte arbeidsgivere å skjønne hva er det vi kan gjøre, og hvem kan gjøre hva. Men i utgangspunktet så er det da at hvis man har en maskin på en arbeidsplass, da man sier at man har en bordsag da, i en snekkerbedrift, så må en eller annen i den virksomheten, enten den som var til stede når hun ble levert av leverandøren og fikk opplæring i bruk av saga av leverandøren, og etterpå har lest bruksanvisningen og vet hvordan hun gjør det her, den personen er på en måte en kvalifisert person som kan gi opplæring til neste mann. Men da må bedriften sette seg ned med den maskinen, så må de gå gjennom bruksanvisningen, og så må de lage en opplæringsplan for den maskinen. Jeg sier ikke at de skal lage en 10-siders kompendium om hvordan du bruker en sånn klyvsag, men da er snakk om å lage en kort innholdsfortegnelse. Slik bruker man en saga her, og slik gjør man med likehold. Og det og de verneinnretningene må være til stede på saga for at det på en måte skal være forsvarlig. Det skal man ha kunnskap om. Og så utifra den, så må den personen som er kvalifisert gi opplæringen til neste mann. Og når du har fått den opplæringen, så er du kvalifisert selv for å gi opplæringen videre. Sånn at da sprer det seg ganske lett, så da har man plutselig to. Og i neste runde så har man fire, og så videre, så da, som kan gi opplæring. Så det er fullt overkommelig det her, men det må være systematisk for å få det til. Og det er noe som vi gir veldig mye pålegg på. Vi samarbeider blant annet med Statens Vegvesen, og står ut på veiene. Og litt uvant for meg som har både kjørt UP og jobbet så mange år i politiet, at nå kan jeg ikke stoppe kjøretøy lenger når jeg står på kontroll.
Men jeg synes det var fint der, for da har jeg det gjøre karrene for statens veivesen. Jeg vil ha den stoppet, og så vil jeg ha den stoppet. Jeg synes det går helt greit. Det er ikke noe problem. Så, men da gjør de det, og så da kan vi kontrollere dem. Fordi at det har noe med hjemla og sånne ting da, å gjøre for å gjøre det inngrepet da, å stoppe et kjøretøy. Men når statens veivesen har stoppet kjøretøy for oss, så kan vi ta kontroll på det. Og da kontrollerer vi blant annet arbeidsutstyr på montert kjøretøy. Det kan være lastebilkrane, det kan være bakløftere, krokløftere, sideløftere og sånne ting, som er regnet som arbeidsutstyr. Og da går vi på dokumentert sikkerhetsopplæring, med unntak av kraner som kan være sertifisert sikkerhetsopplæring. Så det er litt sånn, i den gata der. Må vi bare spørre underveis? Ja. Hvordan skal vi få til endring ut i virksomheten? Vi driver jo da med veiledning, som jeg sa tidligere, og veldig mye informasjonsarbeid overfor de enkelte partene og i arbeidslivet og organisasjonene. Vi samarbeider veldig mye med verneombud, og er veldig opptatt av at alle virksomheter skal ha en eller annen form for vernetjeneste. Er det noen som vet, er det noen mulighet for virksomheten til å ikke ha en vernetjeneste? Effektiv arbeidsmiljøloven, ja. Hva sier den da? Noen som husker? 25. Under 10 personer? Under 10. Ja. Hva kan man gjøre da? Yes. Så er virksomheten liten og under 10 personer, så kan man inngå en skriftlig avtale for 2 år om at man ikke skal ha verneombud i virksomheten. Men i denne avtaleinngåelsen her, da, så er det viktig at arbeidsgiver og arbeidstakere de er likestilt. Sånn at i den sammenhengen så kan ikke arbeidsgiver pålegge at vi skal ha en sånn avtale. Han må da forespørre om det er greit. Men hvis det er en av arbeidstakerne sier nei, det synes jeg ikke er greit, jeg synes det er, vi må ha et verneombud, så må man ha et verneombud. Så enkelt er det. Men det skjer jo det at det er veldig vanlig at når det er under 10 arbeidstakere, så velger de den løsningen, fordi det er enkelt, og det er ikke noen kostnader for å begynne med. Veldig vanlig ting å tenke på for en arbeidsgiver er kost-nytte. Og det er ikke alltid i små bedrifter at man ser kost-nytte av å ha verneombud. Det er litt synd, for et verneombud kan være en ressursperson for å utvikle HMS-rutiner og jobbe på en sikker og trygg måte. Det skal ikke mye skader eller ulykker til, for både på personer og materiell, før man sparer inn et verneombud, for å si sånn. Så jeg har tro på at det kan være veien å gå fremfor å avtale seg bort. Men nei, muligheten er. Våre reaksjoner da, i arbeidslivet, det går jo på at vi kontrollerer, og så gir vi pålegg der vi mener at man ikke følger loven. Og de påleggene vi gir, de er ganske sånn spesifikke på hva er det som er gærent. Veldig detalj på hva som vi mener er gærent, og vi hjemler alt med lov. Så når du får brev fra arbeidstilsynet, så er det, selv om det er kanskje bare 2 pålegger, så er det ofte 3,5 sider. Litt utfordring at det er så mye tekst av og til, men jeg pleier så godt jeg kan å forklare hensikten med det når jeg er på tilsynet, sånn at folk er forberedt på at det kommer et brev med ganske lang sånn juridisk tilbakemelding. Da må man jo vite hva er det slags regler man egentlig ikke har forholdt seg til her. Så har vi muligheten for å beslutte stans ved overhengende fare. Og det brukes ganske ofte. Arbeidstilsynet kan gå inn og stanse enhver virksomhet hvis vi mener at det er overhengende fare for liv eller helse. Det mest vanlige er at vi stanser bygningsarbeid fordi at de jobber på tak usikre eller noe sånt. Jeg er sikker på noen av dere har sett det. Det er noen som får balansere opp på et tak gjennom plassen. Og det er sånn umiddelbar stans, og da er virksomheten stanset, da får de ikke gjøre noe annet arbeid enn å sikre det taket. Og det følges opp ganske så strengt. Og hvis det ikke etterleves, så går det automatisk til politianmeldelse. Så har vi noen tvangsmidler i Arbeidstilsynet. Det går jo etter forvaltningsloven her da. Når du først får et pålegg, så får du en innsigelsesfrist, normalt en 3 uker. Får du rapporten ut, og så beskrivelse av hva det er som vi mener er gærent, så har du 3 uker på å komme med tilbakemelding hvis du ikke har samme virkelighetsomfatning som den som har vært på tilsynet, nemlig at du synes at det stemmer ikke det som står i rapporten. Hvis ikke du har noen innsigelser, så kommer det et nytt brev etter 3 uker igjen, og da står det at man har vedtatt de påleggene som er. Og da er det bestemt at da må du etterfølge de kravene som er stilt til deg fra Arbeidstilsynet.
Hvis du da ikke følger opp de når de tre ukene som du ofte, tre til fire uker har du ofte som van eller minimum da, til å, altså etter forvaltningsloven så har du tre uker til å fylle opp de her påleggene, eller hvis det skjer at det er noe som ville tatt lengre tid, så får du lengre tid. Men når den fristen på en måte har gått ut, da begynner vi med tvangsmidler. Og da er det tvangsmulkt på ikke oppfylte pålegg. Og da er det slik at vi er ganske heftige på tvangsmulkta i arbeidsinsynet. Du får per påleggspunkt, og du får per dag, 6 dager i uka. Og det minste satsen vi går ut med er 500 kroner per påleggspunkt. Så har du for eksempel 3 påleggspunkt, at du mangler opplæring på leder i HMS, og du mangler verneombud, og det er feil med noen av arbeidskontraktene dine for eksempel. Det er ganske sånn enkle ting å rette på, men du ikke fikser det innen tida, så får du altså 1500 kroner per dag i tvangsmulkt, 6 dager i uka. Og da begynner det fort å koste noen tusen per uke, der, altså ikke å fikse de småtingene. Og er det større ting og mer alvorlige ting, så er ikke uvanlig at du gir 5000 per påleggspunkt. Og da kan du være oppe i 15000 per dag, for eksempel. 6 dager i uka. Så har vi noen retningslinjer om hvor lenge vi prøver å la seg her gå, da, for at det er jo, skal jo være en motivator til her med tvangsmulkt å få folk til å gjennomføre de påleggene som er kommet. Og det vurderes jo også utifra hva er på en måte muligheten for å tjene noe på å unnlate å oppfylle pålegget for virksomheten. Det er sånn at virksomheten tjener 50 000 i uka på å unnlate å oppfylle pålegget, så er det veldig lite vits at vi gir dem 6 000 kroner i uka i tvangsmulkt, for da lar de det bare løpe, og så betaler de etter hvert tid. Ja. Så her skrur vi satsene opp etter hvert, og vi kommer ganske høyt av og til. Jeg har opplevd at vi har vært oppe i tvangsmulktet som har løpt opp til tett på 1 million. Så, og da begynner jeg å svir for de fleste bedrifter. Og så har vi neste igjen, og hvis vi ser at tvangsmulkt ikke fungerer, så stanser vi virksomheten. Det betyr i praksis at da opphører all drift i den virksomheten inntil de har fulgt opp påleggene. Da får de ikke holde på med det de holder på med. Så vi er ganske streng, for å si det sånn. Så det kom et nytt virkemiddel fra 1.1. i år. Overtredelsesgebyr. Det var jo etterlyst i flere år at vi hadde på en måte ikke den siste muligheten for å gjøre noe. Men det kommer nå. Og det er hjemlet opp imot så og så mange G. Jeg tror det maksimale vi kan gi i overtredelsesgebyr er sånn cirka opp under 1,4 millioner. Sånn at vi er ganske kostbare der, hvis vi virkelig bruker det helt ut. Utfordringen her er i motsetning til politiet, hvor man er vant til å gi forelegg, som juristene i politiet utsteder. Så for der har man håndhevingsinstruks, man har masse praksis gjennom mange år og så videre, så er dette et helt nytt område for oss. Og det er ikke noe rettspraksis på området enda og sånne ting. Så her er man litt sånn famlende start enda. Det er utstedt noen overtredelsesgebyr i år, men det er ikke noen mengder, men det vil komme i de løpende nå i de neste årene, så etter hvert som vi utvikler en praksis og får på en måte testet noen i retten og så videre. Det er litt sånn det må utvikle seg. Ja? Nei, det som man har lagt seg på så langt er at man gir overtredelsesgebyr i de sakene som det er litt sånn kvantifiserbare overtredelser. Altså hvis kravet er at det skal være et verneombud, og du ikke har verneombud, og du nekter å innføre verneombud i bedriften din, det er liksom helt sånn klart brudd på en bestemmelse. Der det er litt mer sånn vurdering utenfor at kartleggingen din kanskje er litt for svak, og tiltakene dine er litt for dårlige, der vil du neppe få til et overtredelsesgebyr. Fordi at der er det en vurdering, ikke sant? Sånn at man går ikke inn på de som er veldig sånn vurderingsrelatert. Man prøver å gå mest mulig på de som er kvantifiserbart. Altså det er krav til at det skal være åndedrettsvern med sånn og sånn filter, så er det på en måte, da er det et helt klart krav. For det er kun det som virker. Støygrenser for eksempel, er støygrenser over det som er satt som norm i de enkelte forskriftene, så er det kvantifiserbart, da kan du gå inn og gi et overtredelsesgebyr. Men det er veldig vanskelig å gi et overtredelsesgebyr på en vurdering. Og det vil ikke være riktig heller. Spør du meg. Ja. Da skal vi få en liten filmsnutt hvis jeg får det til. Litt reklame om arbeidslivet. Vi i Arbeidstilsynet jobber for at alle arbeidstakere i Norge skal ha et godt og trygt arbeidsmiljø. Vi lever i et velferdssamfunn hvor selve ryggraden er at flest mulig har jobb og får mulighet til å delta i arbeidslivet. Alle skal ha like muligheter til å bruke sine ressurser. 600 ansatte står hver dag på for at 2,5
1,6 millioner arbeidstakere i 250 000 virksomheter skal være like frisk når de drar fra jobb som da de kom. Det er arbeidsgiver som har ansvar for at reglene i arbeidsmiljøloven følges. Arbeidstilsynet fører tilsyn med dette, og vi får daglig bekreftet at innsatsen vår er nødvendig. For virksomhetene handler det enkelt sagt om å finne ut hva som kan gå galt, og hva som kan gjøres for å hindre at det skjer. Når vi finner brudd på arbeidsmiljøloven, er virksomhetene som regel raskt med å rette opp forholdet. Men vi kan også gi tvangsmulkt, stanse arbeidet ved fare for liv og helse, og politianmelde grove lovbrudd. Vi får varsel om mange arbeidsulykker. Mange av disse blir gransket, ofte i samarbeid med politiet. Hver dag er vi ute på besøk i norske virksomheter. Her driver vi kontroll, forebyggende arbeid, vi sprer informasjon, og vi gir veiledning. Arbeidstilsynet er en forebyggende etat, og for oss er det viktig å bidra til gode holdninger til HMS. Når publikum har spørsmål eller ønsker råd om arbeidsmiljø, gir vi svar. Daglig får vi mange henvendelser. Det er viktig for oss at publikum melder fra om ulovlige arbeidsforhold. Hvert år mottar vi 4000 tips om mulige lovbrudd. Vi er spredt over hele landet og håndterer mange forskjellige utfordringer i hverdagen. Vårt mål er allikevel felles. Arbeidstilsynet bidrar til at flere får lovlige arbeidsforhold, slik at færre blir syk, skadet eller dør på jobb. Vi er stolt av å gå på jobb for et godt arbeidsliv i Norge. Ja, det oppsummerer vel litt det som vi startet med i dag. Det blir sånn at vi fortsetter. Det er vanskelig å bruke musakker det ved en. Der. Vi raser videre før vi skal ha pause på det her med arbeidsulykker. Hvis det ikke er noen spørsmål til den innledningen da. Nei. Her er et bilde fra en arbeidsulykke i Nydalen i Oslo. Skjedde i februar i 2012. Den her er litt sånn, det kommer noen flere ulykker som jeg skal si litt om i den sammenhengen her. Dette er en sånn typisk utfordrende situasjon for oss, hvor man kommer inn i et byggeprosjekt, ganske stort byggeprosjekt. Det er veldig mange bedrifter som jobber her, det er mange arbeidsoppgaver som foregår samtidig. Mange nivåer i ledelsestrukturen på prosjektet, fra byggherren øverst til hovedbedriften som driver prosjektet fremover, og alle underleverandørene som er i dette prosjektet. Det som skjedde i en ulykke her, er at man har drevet og montert betongelementer, og så har man gjort en feil i forbindelse med det, sånn at det har raset ned, og så har det stått folk i nivåene under og jobbet, og så har de knokket sammen disse betongelementene etter som de dett nedover, og så har vedkommende da blitt knust rett og slett under de massene her da. Jeg tror det snakker om en 50 tonn eller noe sånt der, som kom i hodet på en person her. Og da blir det i vår hensyn å gå inn her sammen med politiet og prøve å finne ut hva er det som foregår her. Rolleforskjellen på politiet og arbeidstilsynet her er ganske sånn tydelig. Politiet har en nødetat, de har utrykningsklare styrker, de skal rykke ut til sånne ting. Det er nedfelt i Riksadvokatens rundskriv, som vi kommer mye tilbake til etterpå, at politiet skal ut på de her skadene her, ulykkene, arbeidsulykkene her, og de skal etterforske dem. Arbeidstilsynet er ikke noe utrykningsetat, sånn at vi har ikke noen som sitter klar med blålys og kan springe ut og delta på et sånt ulykkesåsted. Vi er på en måte en etat som kommer inn i ettertid. Vi er et fagorgan i forhold til å kunne håndtere slike åsted som dette her, mens politiet skal på en måte kunne håndtere alle åsted. Og da har de på en måte samme utfordringer som vi har i arbeidslivet, med at vi har hele arbeidslivet nødt til å spesialisere oss på noen ting. Og sånn blir det litt for politiet, at de får den utfordringen at de skal håndtere alle typer åsted, og må spesialisere seg på noen ting. Heldigvis for oss, så er det etter hvert i de fleste politidistriktene, vårt faste personer som har ansvar for arbeidsulykker og ulykkeshendelser. Men den første utrykningen er jo alltid patruljen til politiet som tar, og de kan jo ha forskjellig bakgrunn og erfaring med sånne ting. Og det her er veldig komplekst åsted, for å si det sånn. Kommer du dit som politimann, så har du jaggu mye å ta tak i, altså, og bare prøve å få oversikt hva er hva her.
Men da har du muligheten til å støtte deg på arbeidstilsynet, for vi jobber spesielt med sånne ting som tar. Og når jeg sier at det er komplekst, så går det på det her med inndeling av ansvarsområder, nivåer, hvem har ansvaret for hva, hvordan skal det her samordnes, hvordan skal det her fungere. Vi har egne forskrifter som på en måte regulerer det. Byggherreforskriften er en forskrift som nylig har vært oppdatert nå, og som sier veldig mye om hvordan det her skal være og hvordan det skal fungere. Vi er helt avhengig av å ha forskrifter som fordeler ansvar og på en måte regulerer det. Og det tror jeg nok er mange som ikke tenker på når de plutselig sitter med byggherreansvaret, for det er sånn som hver og en av oss kan plutselig gjøre. Hvis du skal pusse opp huset ditt, for eksempel, skift bordkleng og tak, du som privatperson, og så leier du en firma til å gjøre det, så sitter du plutselig som byggherre. Sånn i prinsippet. Så her er det mye ansvar, så det kan være lurt å tenke på når man kommer så langt, at man da enten velger å leie inn en person som er profesjonell, som kan være byggherrens representant, og som på en måte kan gjøre den HMS-bitjobben for deg. Hvis ikke, må du ha mulighet til å kontrollere og følge opp selv. Og i store prosjekter som ser, så er jo ansvaret enda større. Og det går på at man blant annet skal utarbeide noe som kalles for en SOA-plan. Har du hørt om det? SOA-plan. Sikkerhet, helse og arbeidsmiljøplan heter det. Veldig i motsetning til SJA-plan, sant? Sikker jobbanalyse. Så jeg vet ikke hvorfor de velger å bruke så like begreper, men de gjør nå det. Men, og de er også i forskriften, de her begrepene. Og den SHA-planen som skal være på et sånn byggeplass som dette, den skal blant annet inneholde et tidsskjema som sier noe om framdriften i prosjektet, når de enkelte tingene skal gjøres, og den skal også si noe om hvem som gjør hva til hvilke tid. Kan de tenke dere hvorfor man skal lage en sånn plan? Veldig fin da, med farger og kolonner og sånn. Ja, det også. Men det er noe spesielt som man er årsaken til at man velger å lage en sånn plan. Riktig. Det handler om å ha kontroll på hvem som er hvor, til hvilket tidspunkt og hvilke arbeid de gjør. Og da skal man vurdere hver enkelt arbeidsoperasjon i forhold til de andre arbeidsoperasjonene som foregår parallelt. Slik at det arbeid som den ene gjør ikke blir til fare for de andre. For det kan man risikere i et sånt prosjekt sånn her. Og i den ulykka her, det at man monterer betongelement på toppen, og så hadde man tidligere en oppfatning av at det var trygt hvis man jobbet 2-3 nivåer under, for det kunne ikke dette gjennom allikevel. Og så viser de ulykkene her at jo da, når du får et sånt betongelement, og det knekker og det dette ned, så bare akselererer katastrofen nedover gjennom elementene, for de knekker av den store belastningen som blir når det først begynner å rase. For dette er ikke ferdigbygd ennå. Det er ikke skikkelig forankret i de rammeverkene som er. Det er lagt på plass, og det er begynt å fuge av, men det er ikke ferdigstilt med alt som skal være av støtteverk og så videre. Så det er en av de tingene som vi kikker på i sånne. Her er tilsvarende ulykke. Samme året. Uheldigvis samme firma også. Da er Trondheim. Og her er også samme problemstillinger. Man har jobbet med montering av betongelement her oppe. Og så har det vært folk her nede og jobbet i underetasjen. Og så har betongelementet rast ned og knekket ned flere. Du ser det mangler her også. Og dottet ned. Jeg har fått tilsvarende da, i hodet. De her tingene her. Og det er klart at dette er veldig sånn tekniske løsninger i forhold til hva er som er hva. Og man skal ha ganske mye kunnskap om både matematikk og fysikk, og man skal ha kunnskap om hvordan sånne prefabrikerte betongelement funker. Altså, det er ikke bare å se på tall, så skjønner man umiddelbart hva som har foregått. Det er ganske komplekse ting, samtidig som man skal ta hensyn til de her ansvarsforholdene som vi snakket om i forbindelse med forrige bildet. Han omkom jo, han som fikk det her i hodet også, naturlig nok. Hjelm er jo personlig verneutstyr, men jeg tror ikke hjelper så mye mot betongelement som seilene. Og man har jo nå, etter disse ulykkene her, jobbet veldig med å endre opplæringen og hvordan man jobber med betongelementer for å sikre at det ikke er folk i etasjene under. I den tilfellet her da, så var det blant annet feil med den understøttingen som du ser som er her. At man har satt for mye spenn på den, sånn at det ble riktig belastning og sånne ting. Og det har medført at det knekker det her elementet.
Så det masse sånne tekniske ting som ligger inni det. Og det klart at man kan ikke forvente at politiet skal kunne alt om alle sånne ting. Det må være noen fagorganer her som trar inn og som på en måte løser den biten av utfordringene. Ja. Men det som skjer som det ulike er arbeidstilsynet ut og gjør noen undersøkelser? Ja. Som jeg sa innledningsvis, politiet har nødutrykninger, men vi har en felles varslingsplikt, politiet og arbeidstilsynet. Og alle arbeidsgivere, de er pliktige til så snart som mulig og uten opphold å varsle politi og arbeidstilsyn dersom det er en arbeidsulykke med skade, alvorlig skade eller personskade, eller store materielle skader med potensiale for personskade. Da skal man melde inn det. Og det ligger, jeg kommer tilbake til det også, men det ligger inn i de rundskrivene som ligger der. Og vi går ut ifra noe som heter 12-punktsliste fra Riksadvokatens rundskriv, som blant annet beskriver det her. Vi skal komme inn på hva den 12-punktslista er og sånn. Men det er bakgrunnen altså, at vi alle skal bli varslet. Og det vi gjør det er at vi ofte drar senere samme dagen eller dagen etterpå. Vi er ikke avhengig av at på en måte like er på plass for at vi skal kunne gjøre våre undersøkelser. For vi gjør ikke noe i forhold til den personen som er omkommet som sådan. Vårt arbeid går mer på å se på de bakenforliggende årsakene. Hva har foregått og hva har sviktet? Så vi gjør på en måte en sånn, jeg vet ikke om du har hørt om en sånn TAPS-modelle. Vi kan komme inn på den, ja. Men vi ser på hva slags barriere som har på en måte sviktet, og enten da i forkant eller i etterkant av hendelsen. Da. Jeg tror vi tar det når vi kommer til den biten, for da kommer vi på risikoanalyse. Vi har sikkert hørt om bowtie og det her, før og etter initierende hendelser og så videre. Ja. Så, men som sagt, de er ofte veldig komplisert. Når ulykka først skjer, så er vi på det med varsling. Ulykka skjer, politiet og arbeidsmiljøloven skal varsles. Og det er også nedfelt i arbeidsmiljøloven. Og det er som sagt er gjensidig av varslingsplikt, og vi gjør ofte avtaler med politiet. I vårt distrikt så har vi årlig møte med politiet, både på Sunnmøre, og Nordmøre og Romsdal, og de politidistriktene, og Trøndelag politidistrikt. Så Midt-Norge har møte med de tre politidistriktene som er her, og avtaler for hvert år, samarbeid og hvordan er vi fornøyd med året som gikk og så videre og så videre. Så vi er ganske tett på hverandre i den sammenhengen her. Men de har ikke gjensidig opplysningsplikt. Selv om jeg ringer med eller ulykke til deg, så får det automatisk til politiet. Det, jo. Jo, vi har det. Vi har en avtale om å varsle hverandre, men arbeidsgiver skal skriftlig varsle det her, både til politiet og til arbeidstilsynet. Sånn at først en telefon, og så må du da bekrefte det her skriftlig etterpå. Mm. Så det er det som ligger på arbeidsgiver da, den skriftlige meldingen. Det er litt grenser på når skal du ringe politiet og ikke også, tenker jeg da. Ja. Men er man i tvil, så ring, så får man hjelp. Altså det er bedre å ringe en gang for mye enn en gang for lite. Jeg tror det er viktig at man fremstår som velvillig med å dele at det skjedde noe, fremfor at man blir oppfattet som at man forsøker å skjule noe. Tror jeg. Ja, men det er jo ofte når det på en måte kanskje forsikring og sånne ting har trådd inn at du må nødt til å ha et saksnummer fra politiet, ja. som et vedlegg. Ja, ikke bare i sånne relasjoner, men i mange andre relasjoner så er jo dessverre politiet blitt en sånn godkjenningsstempel for en forsikringssak. Ja, det er jo personskade selvfølgelig, det er ikke noe som kreves fra forsikringssak. Ja, det gjør nok det. Mm. Men det har ikke noe direkte med ta å gjøre, for å si det sånn. Det blir på siden, for forsikring er en egen bransje, en egen greie som lever sitt eget liv. Men i forhold til varsling, så må du varsle både politiet og arbeidstilsynet. Så er det da, når vi drar ut, det er klart det er ønskelig for oss at vi på en måte kan komme sammen med politiet, men det er ikke realistisk, for politiet setter på blålys, og så ferder de. Vi kanskje får meldinger fra politiet til og med at det har skjedd. Eller av og til så plukker vi opp i pressen også, for arbeidsgiver glemmer å varsle oss. Og da kommer vi gjerne to og tre og en uke etterpå. Dager og en uke etterpå. Men jo tettere oppi vi kommer, så er jo det en fordel for oss også. Det er jo sånn for oss også at jo ferskere på en måte ulykkesåsted er, jo lettere er å jobbe med. Men igjen, vi er ikke avhengig av å ha
blodet liggende foran oss for å finne ut hva det som har foregått. Vi klarer å jobbe uten den faktoren til stede. Det på en måte den biten er politiet som skal handle. Ja. Og oppimot politiet så jobber vi tett oppimot operasjonssentralene og sånne ting som er dem som får meldingene. Og når vi drar ut så melder vi ofte fra til dem at nå har vi fått meldingen at vi drar via. Jeg tror vi tar et kvarter pause nå, for nå har vi... Ja. Så på de ulykkesstedene som du hadde eksempel fra nå, så er det klart at nødetatene kommer dit, og det er jo fortsatt, tenker jeg, mye risiko i, masse. I den situasjonen. Hvordan forholder arbeidstilsynet seg til nødetatene sine vurderinger og sånt, da, når det helt... Det jo utfordrende for oss, og vi jo satt til å føre tilsyn med dem også. Sånn at i utgangspunktet så vil det være tema for de her årlige møtene oss. Men nå skal det sies at for eksempel politiet, de jobber veldig mye med det her å gjøre risikovurderinger. Altså nesten hvert eneste oppdrag de gjør, gjør de med risikovurdering i større eller mindre grad på. For det er på en måte DDC jobben deres. De kommer til noe uventet, og de må på en måte ha gjort risikovurderinger før de kommer dit. Så enten er det gjennom utdanning, trening og øvelser som man gjør hele tiden i politiet, eller annen opplæring. Så det er på en måte det som ligger til grunn. Men det er klart, det er av og til vi stiller spørsmålstegn når vi ser politiet står på sånne åsted som det her, og nesten er helt oppi der ulykka har skjedd, og står med caps på, og det er hjelmforbud på hele området, eller hjelmpåbud på hele området. Klart, man kan jo tenke at det er kanskje ikke heldig bestandig. Men vi får nesten leve med at noe må gå fort og gærlig også. Og det striver litt imot arbeidsmiljøloven, altså si absolutt. At du har samme helse den dagen du, og det, tenker jeg det må være en utfordring for alle etatene, så skal de gå inn og prøve å bistå, så utsetter de seg for en viss risiko. Det gjør de. Og det er på en måte der den kartleggingen og risikovurderingen som arbeidsgiver skal ha gjort i forkant, som skal på en måte si noe om hva slags tiltak har man iverksatt i politiet da, for at politifolk skal komme trygt på det åstedet, ikke sant? Så de må på en måte gjøre en jobb her, de på like linje med alle andre arbeidsgivere. Ja. Samtidig så er det vel, altså fra strålevernet så har vi også en del arbeidsmiljø-ting vi kommer inn på. Altså med hvor mye stråling kan arbeider utsettes for, og da har vi helt klar en unntaksregel, for altså vi har en klar grense for de som arbeider med stråling i forskjellige sammenhenger, og så har vi en høyere grense som man kan få unntaksvis hvis man gjør ting for å redde liv eller forhindre en situasjon å forverre seg. Ja, og det samme blir det for oss også. Hvis vi får til for eksempel støy, så er det en kombinasjon sånn som med stråling. Altså støy er en kombinasjon mellom hvor høy støyverdien er og eksponeringstida. Og sånn er det med stråling også, det funker egentlig litt på samme måte. Det er hvor høy stråleverdi og hvor lang eksponeringstid. Så her er det unntak. Men igjen, i sånn det daglige, da, så er det samme kravet til politiet også, for å sikre seg når de kommer. Men da tar vi...